morgon, god morgon. Surprise, surprise, på väg till jobb. Ja. Idag ska vi bägge två jobba. Jobb. Woop woop. Vi jobbar bägge två till 8. Så det har vi tajmat riktigt. Yes. Och så ska vi jobba för bra. Jag kan inte, det är inte så väldigt mycket vi har gjort med sakerna idag. Jo. Och så ska vi handla för farmor ikväll. För det rakt vi inte igår sedan vi skulle till Kine. Ja. Och så må vi filma matlagningsvideo ikväll. Ja. Men det tar så fint ut. Alltså det passar ju bra och så bakar det vi har tänkt till. För då har vi det till helgen. Vi ska också vara hemma i helgen. Men du kan ju bara ta det med dig till Petter. Ja ja, men så jag ska vara hemma imorgon tidigt då så. Ja, och du kommer att spisa det imorgon tidigt. Får vi se. Helt annet når jeg sovner i dag. Ja. For å være helt ærlig. Sovna dere sent i går da? Jeg tror jeg ble 11:30 eller noe sånt før vi gikk og la oss. Mm. Fordi når jeg kom dit så var han på badet, han hadde badet eller noe sånt. Og så satt vi og sov, vi sov på TV i går da. Vi sov på et eller annet. Jeg husker ikke. Nei. Det er jo tross alt 8 timer siden, jeg kan ikke huske det nå. Herregud, hva var det vi satt og sånt? Jeg tror ikke det er 8 timer siden, Gro. Nei, det er litt mer da. Så det er ikke noe rart det har forsvunnet. Det er over 12 timer. Ja, ikke sant? Så, nei, jeg husker ikke hva det var vi så på det, men vi kom... Jo, vent da! Vi så på et eller annet på TV 2 til Norge. Til Norge, ja, tror jeg vi så på et eller annet. Jeg tror fortsatt ikke du husker det, ja, men det er kanskje på meg. God. Var det en serie? Var det en film? I don't know. Det må jo ha vært en serie, vel? Ja, sånn rundt da så går vel sånn som SUV og... Det var på TV Norge vi så på det i hvert fall, fordi det var CSI, som begynte etterpå. Okay. Så det var noe på TV Norge. Ok. Oh my god, at det er mulig! Ja, det er visst det da. Nei, jeg har ikke peiling. Ja, det er ikke så på meg, for jeg så ikke på TV. Nei, jeg vet ikke. Kanskje jeg kom på det i løpet av dagen. Hvem vet? Ja, men du husker å si det da. Altså, er det så ideen nå? For nå kommer jeg til å gå penger. Jeg må sjekke TV-guiden jeg kommer. Da er det tid for jobb. Jeg sitter utenfor jobben for det er 10 minutter til jeg starter. Tenkte jeg bare skulle sitte her og sjekke Facebook eller noe sånt før jeg går inn. Og så... Bare følg med, for det skjer spennende ting bort her. Ja, så da skal jeg jobbe frem til 8, og så skal jeg hente Pia. Jeg kjenner at i dag er ikke energien med meg i det hele tatt. Det har egentlig vært sånn helt siden det med at de fant en avgjørblokke, så helt siden nyttår, så har liksom energinivået mitt vært skikkelig lavt. Det har litt med det at jeg går og kjenner det hele tiden, så det er liksom... Så det er vel det da som gjør at jeg tappes for energi, er fordi at jeg går og kjenner på det hele tiden. Men jeg går seriøst med den følelsen at jeg kunne gått og lagt meg og sovnet når som helst, hvor som helst, liksom. Og det er jo litt slitsomt, for det er litt sånn, jeg er ikke vant til å være sånn. Selv om jeg er vant til å kjenne at brokket gjør vondt og sånne ting, så har jeg, energien min pleier liksom å være grei, men ja, ja. Nå skal jeg jobbe litt, så det blir bra. Da har vi handlet for farmor. Så det er det jeg har gjort for den uka her. Hun fortalte det at den dagen det var så veldig glatt, så skulle hun ta taxi. Gjert, det er skatt. Hva er det du ser på? Jeg er på Snapchat av Petter. Hva er det han er på? Det her, jeg vet ikke hva de heter på det. Det er noen musikkgreier, men jeg vet. Celtic. Ah, Celtic Moods. Nei, nå glemte jeg helt hva jeg skulle si. Jo, så hadde farmor skuttet et drosje, og da har det kommet en mann og hjelpet henne ned veien her hos oss, for den går litt nedover. Og det var jo så glatt. Og jeg må si at jeg blir så glad når jeg hører sånt. For det første, Chivalry. Nei, men nå klarer jeg ikke å snakke, Guro. Chivalry.
Ja. Det finnes fortsatt gentlemen out there, var vel egentlig det jeg skulle prøve å komme frem til. Jeg er sammen igjen. Ja, vet du hva? Jeg digger... Petter er sånn, han drar, til og med meg, så drar han ut stolen, og han åpner bildøra for meg, og... Kjekt, kjekt. I like it. Chivalry? Nei, chivalry. Chivalry? Chivalry? Jeg hører det. Jeg hører det. Jeg klarer ikke å få det ut uten den der Ellen eller Aldrin, eller hva faen det er jeg legger til her. Chivalry? Nei, det er ikke chivalry. Chivalry? I don't know. Vi har lagd oss middag, og så sitter vi og ser på Scorpion på Sumo, for nå har de lagt ut en episode som jeg har hatt lyst til å se på kjempelenge. Det er episode 12 i sesong 3, for der, de har vel maks 3 episoder av gangen, men jeg får i hvert fall sett noen av de nye episoderne. Jeg har ikke sett de 5 første, men etter det så har jeg fått sett alt, og det er bare dritkult. Ja. Ja. Hva gjorde du nå? Jeg glemte det at når du holder den sånn, så dekker den ikke hele. Akkurat nå filmer du. Nei. Ikke sant? Så når jeg skulle helle av vannet, så helte jeg snudde jo omtrent på huet. Ja. Så litt went waste. Og så har vi da stekt røkte pølser. Med og så bråker Guro. Med da tanken på det at Pia skal ha til lunsj. Ja, for det her er alt for mye til at vi kan spise det nå. Men da får jeg lunsj eller middag i morgen også, for Guro skal ikke være hjemme i morgen. Så da har jeg... We think ahead, people. Hvilken farge er det jeg skal bruke på matrøstene, Guro? Blå. Blå. Selvfølgelig skal hun ta den som står innerst. Kanskje jeg kunne lagt i den her. Så kunne jeg tatt, siden jeg skal ha den med meg til lunsjen i morgen. Mm. Den er jo blå, den. Ja. Jopp, jopp. Tydeligvis har hatt sånn sitert en... Filmskurk, da. Han er jo en filmskurk. Unntatt at det er ikke film. It's all real. It's our worst nightmare. Dette er ikke enkelt å gjøre med en hånd. Guro, kom og hjelp meg. Yes. Jeg har klart å få opp i 4 pasta. Ja. Jeg lurer også på om jeg skal gå og legge meg. Ja. Men jeg trenger kanskje ikke all den pastaen. Du kan ta noe oppi her, så kan du ta noe i en annen bolle. Ja. Sånn? Ja, det holder til lunsjen nå. Jeg vet ikke om det syns i gang. Syns ish. Syns ish. Sånn. Thank you. Da er lunsjen min klar til i morgen. Dette boksesystemet ditt, Guro, er genialt. Og så inn i kjøleskapet, for da kan jeg bruke bare resten av pastaen, kan jeg bruke til middagen i morgen. Skal du sies at det er ikke mitt system sånn sett, da? Nei, nei, altså... Jeg har jo blitt tipset om å bruke sånn fargesystem på YouTube. Ja, ja, men altså... Det var du som introduserte det til meg, da. For å kalle det det. Og du kjøpte... Oi! Hjelp. Og du hadde kjøpt bananer i dag? Jeg har kjøpt bananer i dag. Det er bra, for da kan jeg spise sånn her til frokost i morgen. De var alt for tamme alene, altså. Og så fant jeg en som bare hadde 4 bananer, så da rekker jeg å spise noe. Smart! Pluss at de røkte pølsene vi brukte i dag, det er en sånn der fra Rema. Og det kostet 25 kroner for 8 røkte pølser. Og som jeg og Guro snakket om da, at når jeg blir operert, så spiser man jo bare en pølse hvis det en gang til en middag, liksom. Og da får man jo 8 middager ut av en pakke til 25 kroner. Du må jo selvfølgelig ha noe ved siden av, men man har jo alltid noe pasta eller noe sånt noe i kjøleskapet. Like it! Men jeg lurer på om vi skal takke for vår shot-up-siden. Ikke takk. Nei, men da skulle vi ikke ønske noen gratulerer. Jo!
Jeg må bare sjekke hvem. Det var Silje som hadde bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Vi fikk beskjed fra Elise på Snapchat, så vi skal hilse så mye fra Elise og fra vårs, og gratulerer med dagen. Vi håper du hadde en kjempefin dag. Når ble det en ting vi gjør? Nei, nå. Ok. Men nå sier vi natta. Og så ses vi i morgen. Jep. Hver for vårs. Vi ses vel faktisk. Vi får se om vi kanskje kan få vlogga litt når du henter meg på jobb, sånn at dere ser oss sammen i morgen. Yep. Men det er lang dag på jobb i morgen for både Guro og meg, så da får vi gå og legge oss, og så ses vi. Natta! Mwah.